dag så skal jeg faktisk ha en Mac-haul, fordi, eller review, eller... Dette irriterte meg, liksom... Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det her enda, for at, ja... This bag is full of makeup, and I wanna show you. Ok, så alt det her har jeg fått sponset. Mac sendte meg en mail, og var så snill og spurte om jeg ville bli satt på pressepakkelista. Noe som betyr at jeg får produkter og sånn fra dem i posten. Helt gratis, og jeg trenger ikke lage video, jeg trenger ikke å si det til en sjel. Altså, jeg er ikke forpliktet til å lage en eneste video om det her, men jeg er så takknemlig. Jeg er så takknemlig, så jeg liksom, jeg vil gjøre det for det, for at they are bros, you know. Og før jeg liksom starter, så vil jeg også si det der med dyretesting. Jeg vil ikke ha noen spørsmål om det, og jeg er imot det, og jeg synes ikke det er noe greit. Men jeg vil ikke gå inn på det nå, fordi jeg har hørt så mye forskjellig om at man kan slutte å teste på dyr, at de i hvert fall ikke gjør det i Norge, og med produktene blir plaget i Norge da, men sånne ting, så jeg liksom, jeg sletter de kommentarene som kommer enten med hat eller spørsmål om dyrtesting, fordi jeg rett og slett ikke vil snakke om det akkurat nå, eller jeg har ikke nok kunnskap til det, jeg vet nesten ingenting. Så nå kan jeg egentlig bare starte med å vise produktene. Nei, jeg er kjempegira. Så jeg gjør det her rett og slett fordi det var veldig, veldig, veldig etterspurt, og var veldig, veldig, veldig mange som ville ha det. Så jeg håper ikke at folk tar det her negativt, at jeg viser det. Så hvis du vil se det, og hvis du liker Mac og vil se det, så fortsett å se, og hvis du er imot det, så ikke se. Så... Let's get on with your video. Så det er veldig mye forskjellig oppi her, fordi jeg har fått to pressepakker allerede på en måned. Så jeg tenker at vi bare går igjennom det, og sier hva jeg prøvde ikke, og så ja. Så kan vi bare starte med det første jeg finner oppi her. Dette er et øyenskyggepalett, og det her er 9 øyenskyggefarger. Hvem farge er den her i? Jo, den er i Amber Times 9. Og det ser sånn her ut, det er kjempefint, og fargene er så fine, altså. Bare se på de fargene. This is like... Ok, den har noen matte, og noen skimmer i farger, og herregud, jeg elsker den fargen der. Og, nei, det her palettet, jeg har det på øynene mine nå, jeg vet ikke om dere ser det, men jeg elsker det, fordi det er så lite kompakt å ta med, og jeg trenger ikke store, liksom, øyenskygger. Jeg trenger liksom bare en liten sånn til å ta med, og det er så praktisk å ta med, liksom, hvis du skal på ferie, eller skal pakke med, så er den så praktisk å ha med, så... Og pigmentasjonen er superbra, og blendinga går som en smett, så jeg anbefaler den her hvis dere er ute etter et nice eyeshadow palette. Så kan vi gå over til den tingen som jeg har gledet meg mest til da, til å prøve. Hele tiden jeg hadde jo tenkt å kjøpe det her selv, og jeg hadde tenkt å kjøpe det og liksom bruke det. Ja, ok, ja, greit, det skjønte vi da. Og det her er nemlig MAC Mineralize Skin Finish i Soft and Gentle, like, oh my gosh, this is literally like. Jeg elsker highlightere, og det vet dere. 2 seconds. Thank you. Ok, dette er en av de fineste highlighterne jeg noen ganger har eid, og jeg har den på nå. Yes! Vent da. Hvor er den? Der. Jeg vet ikke om dere ser det, men der er den. Dritfin. Jeg elsker den, og den er så fin, og den er liksom, den er ikke hvit, men den har liksom gull og rose i seg, så den passer bedre nå. Hvertfall til meg som er litt brunere nå. Nei, dritfin. Jeg elsker den her. Jeg bruker den så å si hver dag. Jeg er så heldig. Altså, tusen hjertelig takk, Mac. Jeg setter så jævlig stor pris på det her, at you don't know. Og så kan vi gå over til to ting jeg fikk i går. Og det her er to soft serve eyeshadow. Ja, og de her er, altså, åh. Jeg har ikke prøvd de her på, men jeg tok dem ut, og jeg bare, oh my god, this is pretty. Ok, så den her er i fargen Girls Girls. Og den her er i fargen Bounce Around. Jeg vet ikke hvor godt dere ser det her, men det her er en sånn rosa lilla farge. Og det her er en sånn sølvbrun glitter. Altså, begge to er sykt glittrette, og det er jo så sykt inn. Den er sånn, jeg måtte jo forklare, men den er bouncy. Den er så sykt myk. Det er nesten som en, så jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, det er nesten som en sånn kremøyenskygge. Og her er fargene. Jeg vet ikke hvor godt dere ser det her, men det er veldig glittret og fine. Jeg gleder meg så til å prøve det her når den tid kommer. Så har jeg to Retro Matte Liquid Lip Colors. Jeg har aldri liksom, jeg har sett de her i butikken, jeg har sett det her på nett, men jeg har liksom aldri prøvd det selv. Og det er da, det er at det liksom er liquid lipsticks, og jeg,
Det beste med det her er pakninga. Altså, se på det her! Altså, pakninga er dritsmooth og dritsøt. Det er liksom en MAC leppestift, og så er det halve MAC leppestift og halve, ja. Dere ser jo selv da. Og den her er i fargen Back in Vogue. Og den her er i fargen Fashion Legal. Det er to sykt fine farger, og det her er liksom liquid lipstick da. Jeg tror jeg har sagt det nå, men her er fargene. Den der er litt mer sånn, skal jeg si, den er litt mer sånn der peachy, nesten litt oransje, om jeg kan si det sånn. Straight out of it. Så, jeg har ikke prøvd de her, eller jo, jeg prøvde den peachy fargen, og den var litt for peachy på meg. Jeg er ikke så glad i sånne peachy farger. Jeg kommer helt klart til å bruke de her, og de tørker litt sånn matten nesten en gang, så det er dritbra. Og så har jeg to Velvetase Lip Pencils. I don't know if that's the world. Det er liksom to chubby sticks da, om jeg kan si det sånn. Jeg har ikke prøvd de her, dessverre, for jeg har helt glemt det bort egentlig. Men den her er Aim to Please. Det er litt sånn brun-rød farge. Og den andre er Ready to Go, og det her er, ja. Det her er den røde igjen da. Så vi swatcher. Så her er de to fargene der. Og jeg synes de er dritfine, i hvert fall den der. Og så den jeg holder opp her, den... Men når jeg prøver de på handa, i hvert fall, så er de sykt myke. Og de holder sykt lenge på, for jeg har swatchet de på handa. De holder liksom på, så... Og så hadde jeg tre lipliner, men jeg ga bort den ene. Jeg har Subculture og Sore. Og så hadde jeg Spice. Jeg har alle de her liplinerne fra før, altså inkludert Spice. Men det er i hvert fall lipliner. Og de har det sett på kanalen min før. Og det her er Sore. Og så er det Subculture. Så jeg kommer ikke til å swatche de her, fordi jeg har allerede mine egne. Men det er i hvert fall to eller tre med den andre da, som jeg går bort. Jeg er veldig populære liplinere, som jeg elsker. Det er liksom de tre som jeg bruker mest fra meg. Så, ja, jeg elsker dem. Og så fikk jeg en MAC Prep & Prime Lip Base. Og jeg elsker pakningen, den er sånn glittret, den er dritkul. Og det er egentlig bare en lipsyl da, som du tar på... Før lipsyler, nei, før leppestifter og sånne ting. Og den her har jeg prøvd, jeg likte den veldig godt. Den var ikke sånn veldig sånn glossy, sånn ødela hele leppestiften. Ja da. Og så fikk jeg to leppestifter. Den ene er Velvet Teddy, og den har jeg fra før. Så den går jeg til mamma, for den er veldig naturlig og nude farge. Hvis dere liksom ikke vet hva det er, så ja. Søk det opp på Google, der finner dere alle bilder av leppestiften og sånn. Men så fikk jeg en som heter Peach Stock, og det var litt kult navn. Og det her er en satin, som ikke er matt, men ikke glossy heller. Den ser sånn her ut, den er veldig, veldig, veldig nude. Nude peachy. Jeg vet ikke om du ser den der. Den er dritfint å liksom blande med andre mørkere farger til å ta på leppene eller sånne ting. Jeg kommer ikke til å bruke den her alene. Det prøvde jeg på, det var veldig lyst. Men jeg elsker satin lipsticks from MAC, ok? Ja. Og så fikk jeg fire børster. 287. Som er en sånn, veldig sånn stor og litt sånn der stippling brush til å ha litt sånn, jeg vet ikke, du kan bruke sikkert concealer og øynskygge og sånn. Og så fikk jeg 160, eller 168, og det er en sånn contour brush, som er sånn her, som passer litt sånn veldig bra der. Og det er sykt, sykt, sykt mye. Og så 130, eller 130. Det er en sånn stippling brush som er veldig liten, som man sikkert kan bruke under øynene og sånn. Eller kanskje cream contour, jeg aner ikke, men den var jettesnygg. Savadoo, som jeg giller alt. Så den siste tingen er en Savadoo, hva skal jeg kalle det her for noen ting? Det er 221, det er en sånn liten fluffy, litt sånn liten halvfluffy øyneskygge. Jeg vet ikke hva jeg kan bruke den her til enda, men sikkert smørger litt under her og sånn. Ja, jeg har ikke prøvd noen av de her heller, for jeg har så mange børster fra før, så jeg vet liksom ikke når jeg skal prøve, men yeah, the time will come. Og så den neste siste tingen er MAC Strobe Cream Hydrant Luminex. Og det her er, altså, jeg ser Selina og Magnus bruke den her så mange ganger, og jeg bare, åh. I need this in my life. Og så fikk jeg den. Hva skal jeg si? En highlighting krem til å ha under sminka. Jeg har den på i dag, og I hope you see the glow. Altså, jeg elsker den her. Den er veldig sånn kremform, ikke så veldig... Den er ikke sånn veldig primerform. Den er mer en krem, som er veldig deilig. Og jeg elsker den her. Den er så fin og... Nei. Så den siste tingen er... Sånn her er dritbra. Dette er MAC Fix Plus i 100 ml, og
Dette er rett og slett en setting spray, men den liksom, jeg tror ikke den her får sminka til å holde, men den får liksom til å smelte inn i hverandre og se mer naturlig ut. Jeg vet ikke. Og du kan også bruke det til pigmenter, liksom spraye på øyekosten eller ned et lokk, og så ta sånn at øyekosten blir mer pigmentert. Så ja, den her har jeg prøvd mange ganger, og jeg elsker den. Så ja, det her var egentlig alt jeg hadde for min MAC haul. Jeg håper jeg likte den, og hvis det liksom vil se flere MAC hauls videre utover året, for jeg kommer ut å få litt. Så håper jeg, ellers så er det bare å gi den thumbs up. Og ja, jeg håper ikke noen av dere tok det her negativt. Jeg bare er veldig takknemlig, og det var derfor jeg ville lage videoen. Jeg vet at veldig mange hadde lyst til å se. Håper dere likte den. Ha det bra!